Hvem vet, kanskje jeg plutselig tar med våtdraktene neste helg, og kanskje vi er ute i åpent vann? Eller er det tidlig? Jeg tror det er litt tidlig. Ah, ok. Greit. Dessverre. Hei og velkommen til Treningsprat. Du hører på meg, Anders Muren. Også Thomas Brun. Akkurat nå når vi sitter og spiller inn, er vi torsdag 25. april. Og det er ganske utrolig å tenke på at ja, det, for min del er det jo egentlig bare 5 uker igjen til første konkurranse. Mm-hmm. Jeg har jo sett flere av dem som har vært med på podcast til oss tidligere. Jeg har jo hatt sesongåpning allerede. Mm-hmm. Og det begynner å krible i beina for min del nå. Jeg har fått flere oppdateringer på at det er 1 år siden jeg har kjørt Ironman i Texas. Ja. Så det bringer jo tilbake veldig mange minner. Men jeg er veldig glad for at jeg har utsatt sesongstarten min i år, da, at det, vi starter heller i juni i stedet for april. Mm. For det, tenker jeg på det, så er det liksom sånn, jeg har kjørt 2 turer på ny temposykkel, har egentlig ikke fått satt meg ordentlig i den enda. Så det skulle ha vært meget så merkelig og skulle ha hatt, en sånn type, type konkurranse da, med en sykkel jeg ikke helt vant til ennå. Ja, det er jo deilig å utsette den første konkurransen litt. Jeg har 4 uker til min første. Det er Eco Trail, 50 kilometer. Det blir det lengste jeg har løpt noen gang, så det blir veldig interessant. Så vi skal jo nå sikkert prate litt om det, men planen er jo å øppe løpeøktene litt, og jeg ser jo at de neste ukene så er veldig få løpeøkter som er under 1,5 time. De fleste er på 1,5 time til 2 timer og kanskje mer. Så det blir, nå begynner vi å rampe opp litt. Ja, og så du skal ha, vi skal legge til rette for enda en løpeøkt i uka til deg. Mm. Og det vi skal gjøre da, er å få den inn etter sykkeløkta, bare for å få bygge opp volumet litt naturlig, både inn mot Eco Trail, men også samtidig inn mot Swissman. Mm. Her må jo være litt sånn taktisk da, hvor vi fordeler timene. For du begynner å komme på et punkt der du er oppe i 11-12 timer snart med trening. Og det, da er det liksom, det skal ikke så mye trening til for at du merker det veldig da, at det går utover øktene dine utover. Og. Men det er jo uka som frem til nå som vi skal oppsummere. Ja, uka di startet, vi spoler jo tilbake til fredag naturligvis. Mm. Vi snakket jo litt om å ta en svømmeøkt til lengre svømmeøkt for din del. Men vi holdt det til 2 fortsatt. Fordi du fikk jo en veldig gøy melding fra svømmeklubben, eller triathlonklubben din, vet du? Ja, Oslofjord Triathlonklubb, som jeg meldte meg egentlig litt, jeg meldte meg inn der på grunn av at jeg skulle være med på HV3 i fjor. Og de var litt strenge på det, så det var jo NM da, som jeg ikke var fullstendig klar over at jeg hadde meldt meg på, men det var den dagen jeg kunne. Så jeg har egentlig ikke sett på en måte noe særlig, jeg har ikke gått inn i liksom hvilke fordeler og sånt den klubben har. Og jeg nevnte jo da forrige episode, som de som husker det, at jeg svømmer på Manglerud bad, og det koster jo per gang. Du får et klippekort, men du får ikke noe rabatt på klippekortet, som jeg synes er helt merkelig. Du får gjerne, vanligvis så får du 6 klips, og du betaler for 5 for eksempel. Ja. Men på Manglerud bad er det ingenting. Du bare betaler for kortet, så slipper du stå i kø hvis det er kø da, sånn at du kan hente ut billetten din på en annen maskin. Så planen da var jo det å gå ned på en svømmeøkt i uka da. Men så fikk vi en melding av en fra Oslofjord Triathlonklubb, kjære til Morgan Hovden. Han er jo veldig aktiv på Oslo Tri også, og han er Oslo Triathlon tripperen som de hadde i fjor, og dobberen nå da. Og han nevnte det at de har jo svømmeøkte på Økern bad flere ganger i uka, som det er bare å melde seg på. Så det testet jeg nå forrige uke, og jeg var litt sånn, vi har jo laget en episode om dette her denne uka med tanke på gruppetreninger. Det at du føler, jeg har alltid litt den der følelsen at du kommer inn der og så er litt sånn, ja, men dette er jo bare på en måte proffe folk som vet hva de driver med, og så kommer jeg der og er litt sånn usikker og ja, liksom, for eksempel hvis du har på feil badehette, eller hvis du går inn i et basseng, inn i en bane i bassenget hvor alle liksom er veldig rutinert og skikkelig flinke og liksom snur kjapt, og du måtte liksom, hvordan skal man komme seg inn der da? Men jeg dro på Økern bad da, og skiftet og gikk inn i bassenget, og der var det jo egentlig bare
5-6 stykker fordelt på 3 baner. Og så spurte jeg han ene da, på den ene banen, det var en person der, så spurte jeg, kan jeg bli med her? Han bare, ja, ja. Og det var egentlig det. Og så var det bare å begynne å svømme. Ja, så det er bare om man bare må melde seg på forhånd, sånn at de vet hvor mange som kommer, sånn at de ikke er fullt, og så funket det kjempebra. Så det er egentlig det jeg skal, der jeg skal svømme fremover. Jeg svømte der også i går, og ja, var det forrige uke, og skal tilbake i morgen. Så ja, veldig bra tips fra Morgan der altså. Ja, det var veldig fint. Og så tenker jeg jo også at man har, jeg tror veldig ofte så har man jo noen fordeler som man ikke vet om. Ofte er det noe man har som man kan dra nytte av da, i hvert fall i en sånn helt treningssammenheng når man er medlem av gruppe. Jeg kjenner jo på det selv, jeg har jo tenkt veldig mye på det siste at ok, jeg er jo medlem i Skogn IL da, som er hjembygda mi, men vi er vel 2 eller 3 folk som driver på med triathlon derfra, eller så er det mesteparten sykkelgruppa. Og fordelene der er jo hjem på Skogn så klart, men jeg er jo så å si aldri på, i det området noe mer. Så det blir litt sånn, her skal jeg skifte til en klubb her i byen, skal jeg bare skifte til Trondheim Triathlon Klubb, prøvde å få litt gunstigere svømmetida for eksempel, og plutselig hadde noen svømmeøkta med noen. For jeg kjente jo det når vi var i Fjøretøntura for eksempel, så masse folk fra Trondheim Triathlon Klubb. Og en av tankene mine var da, at det var en bra mengde folk, flinke folk, og så har det vært gøy å bare ha kanskje noen goder med seg også da. Det er en fordel å kunne dra inn på Pirebadet 8 på en lørdag, når det er ingen andre der for eksempel. Mm. Og det var veldig deilig oppe på Økernbad, det at det bare er oss og en annen svømmeklubb der som deler på bassenget. Så slipper du på Manglerud bad for eksempel, så er det ofte at det kommer skoleklasser inn som skal ha det bassenget som du bruker, så da må du flytte deg over til andre bassenget. Det er ikke noen sånn spesifikke regler på hvilken bane som er for crawl og for bryst og sånne ting, så det er flere ganger hvor de måtte ha si fra til folk som svømmer sånn, de som svømmer ved siden av hverandre som er bryst i en bane hvor det er folk som svømmer crawl og trener. Og så er det litt sånn clash der og sånt da. Og noen ganger så er det kø ut døra med folk, fordi det er såpass mange som skal bade der. Så ja. Veldig deilig å måtte dra til et sted hvor det kun er folk som er der for å svømme. That's it. Og det er ikke noe fasiliteter sånn utenom garderoben, dusj og basseng. Ferdig. Ja. Så det er liksom veldig fokusert da. Så jeg likte det veldig godt. Så jeg tror jeg bare fortsetter å dra dit fremover. Og kombinere kanskje da en løpeøkt med en svømmeøkt, hvor jeg løper til bassenget for eksempel, eller løper hjem fra bassenget. Ja, men det går an til å jobbe litt med også, da, at man, du kan jo ha litt transportetapper. Det tenker jeg er litt nyttig for deg, din hverdag. Mm. Så det går an til å eventuelt ta din zone 2-økta di, som du har, og så sette den inn der, så jogger du dit og jogger tilbake for eksempel. Ja. Og gjør det litt sånn. Men det kan vi se litt på faktisk. Det er jo en god innspill. Men det som jeg synes er ekstra artig med uka di som har vært da, det er at du har kommet deg ut på sykkel. Gratulerer. Ja. Det var veldig deilig. Jeg var ute på lørdag, 20. april. Det var liksom, det skulle bli veldig varmt og våren skulle komme til Oslo. Den gjorde ikke, jeg vil ikke kvalifisere det som varmt og deilig for å være helt ærlig. Med en gang du var i skyggen og ikke rørte på deg, så var det litt for kaldt ennå. Ja, såpass jeg. Ja. Men det var bare så utrolig deilig å sykle ute. Jeg syklet i 2 timer. Mm. De 2 timene gikk megafort. Ja, det er noe helt annet, rett og slett. Så det var veldig deilig. Så jeg tok en runde rundt Svartskogen utenfor Oslo, og så snudde jeg ved Tusenfryd, og så tok jeg Svartskogen tilbake igjen. Altså, når jeg kom til Tusenfryd, så var det nøyaktig en time, og så snudde jeg og så dro tilbake igjen da. Ja, godt, så veldig, veldig bra tur. Jeg likte det, og sykkelen funket kjempebra. Jeg brukte landeveissykkelen med tempobøyler på da. Og den er veldig komfortabel å sykle med. Så alt funket kjempebra der. Ja, det ser ut som det er det som blir gameplanen din, og kanskje i Schweiz da, at du tenker det kan være det smarteste. Absolutt, der er det landeveissykkel 100%. Det er bare bratte bakker, og der tror jeg ikke temposykkel er det mest ideelle. Jeg kribler så gærlig i bena etter å komme meg til Schweiz. Jeg skulle ønske vi hadde dratt nå og bare vært der egentlig, for det blir veldig gøy, rett og slett, å dra til Schweiz. Det blir et høydepunkt for min del, og for din del også da, med konkurransen du skal gjøre da, så klart.
Altså, dagen etter langturen din ut, så var du rett inn på rulla igjen da på søndagen, og kjør en 2,5 timers økt innendørs. Det er litt vatt, vattvariasjoner. Hvordan var det? Var det litt kjipt å måtte inn på sykkel igjen, eller gikk det greit? Faktisk, når du gjør intervalløkter, sånn som dette der, hvor vatten skal være veldig spesifikt, så er det veldig deilig å gjøre det inne. Så det var egentlig slag på land hele tiden. Og jeg hadde også en hitøk som jeg ville dra på, hvor kjæresten min er instruktør på Sats Colosseum, som jeg ville få med, som var sånn i 12-tiden. Og da visste jeg 100% at det ville bli alt for kaldt på morgenen å ta sykkelen ut. På lørdagen så drøyet jeg så lenge jeg kunne. Jeg var ute på ettermiddagen for å få så mye varme som mulig. Men på søndag om morgenen, sånn 7 på morgenen, da ble det inne. Men intervalløkter foretrekker det egentlig å gjøre inn uansett. Og når du har delt opp øktene sånn som du har gjort, hvor det er på en måte 3-4-5 minutter av gangen, så tenker du ikke over at du sykler i 2,5 timer. Fordi du ser ikke på en måte på det da. Du ser bare, jeg skal holde dette i 5 minutter, og så skal jeg holde neste i 8 minutter, og så tenker du bare 5, 6, 7, 8 minutter av gangen da. Ja, og det, jeg vet det er flere som elsker møktene her, hvor det er så mye variasjoner i det som skjer da, for tida går mye fortere. Og så er det jo, det er faktisk den siste økta du, eller ikke siste, du skal gjøre et par økta til, men det er en av de siste øktene fremover du skal ha litt sånn type trening, for de er, det er egentlig ikke så spesifikt innimot langdistanse triathlon sånn egentlig, men det er for å bygge en toleransen din da, på de lengre rolige øktene dine. Så du, jeg har tweaked litt på det, så at du skal i hvert fall ha 2 til, men det kan jo at de blir byttet ut dem, og til at du kjører litt lengre rolige turer ut da, med kanskje litt høyere watt i stedet for å kjempe rolig. Vi må begynne, det begynner å nærme seg veldig nå, og vi må begynne å liksom få på plass at ok, nå har du vært, du begynner å dekke i hvert fall ukentlig, at du begynner å nærme deg 180 kilometer i uka med det du skal gjøre spesifikt i løpet da. Så vi begynner å nærme oss en fase her nå, at vi, det blir mye, veldig mye lange, seige, litt sånn typisk, en lytter som sier det veldig godt, han sier det skal være så irriterende rolig. Ja. Sånn som du sier jo, sånn, det er mange som bemerker seg når du sier det, at det skal være irriterende rolig. Ja. Og det kommer seg til å bli litt mer av. Og så håper jeg jo for din del også. Jeg måtte se på værmeldingene før, jeg skal jo reise ned til Oslo neste helg, langhelg. Og det er jo begynner å bli meldt veldig varmt i lufta. Det er jo... De har meldt det i 2-3 uker nå, føler jeg. Så jeg står ikke helt på det. Nei, men jeg ser fra 1. mai av, så er det jo 19 grader, så vi får jo se da, jeg håper jo at det kan være det da. Så hvem vet, kanskje jeg plutselig tar med våtdraktene neste helg, og kanskje vi er ute i åpent vann, eller er det tidlig? Jeg tror det er litt tidlig. Ja, ok, greit. Dessverre. Ja, men da skal jeg ikke gjøre det. Jeg kjenner jo litt på det selv at det har vært godt å komme seg ut i åpent vann, ja, men det er jo alt for tidlig her oppe i hvert fall, men sånn kan det være. Uansett da, altså, jeg snakket om noen rolige langturer til deg. Det kjørte du kjørte på mandagen. Fikk en rolig 90 minutter der. Synes jo du er flink til å ha... Du holder jo øktene som du skal. Og det er pulsen din. Jeg begynner å frykte nesten litt for deg, for at du har så... Du har så lav puls at det nesten er skummelt å se på de langturene dine. Men det er jo ekstremt bra. Det er jo tegn på at du er i veldig god form. At du klarer å jogge med lav puls og holde det stabilt lavt da. Ja, nå skal det sies at de er veldig rolig også, i hvert fall den på mandag, fordi den gjorde jeg med en venninne av meg som skal løpe 10 kilometer på sentrumsløpet nå på lørdag. Så vi på en måte tok litt grann pauser her og der da, og gikk litt grann og holdt det veldig, veldig rolig. Men hun gjør det kjempebra, så det var... veldig, veldig gøy da, det var fint vær også, så det var helt nydelig da, å ta en rolig joggetur ute med henne. Men jeg ser liksom at det et par avbrekk, men det er ikke noe mye egentlig. Nei. Men uansett da, så er sensen der at du holder pulsen din er lav, du holder et lavt tempo, og du har kontroll da, og det er jo det viktigste uansett på en økta her. Så kommer vi jo videre til tirsdagsøkta di, hvor vi har splittet opp... Der du starter zone 2, jobber zone 3, og så tilbake igjen zone 2. Sånne økter kommer til å bli mer av fremover, for at den
i det skiktet hvor du varierer litt mellom zone 2 og zone 3, vil du mest trolig ligge veldig mye når du skal sykle i motbakken i Schweiz. Det er veldig vanskelig ofte å holde veldig lav intensitetszone når man kommer i motbakken, og fortsatt skal føle på fremdrift. Da. Ja. Så her har vi et veldig stort potensial å jobbe utifra, da, at du får mørnet bena litt ekstra, men ikke sånn super mye at du krever så mye restitusjon fra deg. Og den gjør jeg altså inne, da, den økten der. Ja, jeg sa det. Det er inndørsøkt. Ja. Og det, vi må prøve, for all del, vi må bare prøve å få flyttet ut øktene så mye som mulig og fremover for din del også, da. At du bare kjenner balansen sitter, og trygghet i svingene, og trygghet generelt da, i høyere og høyere fart, da. Selv sånn, i Schweiz, det er jo mesteparten av partiene er jo ganske lav tempo, egentlig. Men du har jo partier der du kan vinne litt på å holde litt høyere, da. Du skal jo nedover også. Ja, det er nettopp det, og det... Men det er kanskje ikke så mye plasser i Oslo på å kjøre nedover, sånn faktisk. Nei, men der er det sånn trygghetsfølelse som jeg har veldig kontroll over. At liksom, ok, du har jo folk som sykler de bakkene nedover i 80-90 kilometer i timen. Men du har en sånn følelse bare, ok, nå føler jeg meg trygg, nå føler jeg meg utrygg. Og det er sånn... Swissman er ikke, de har ikke de der topp 160 svart t-skjorte-systemet sånn som Norseman, så... Nei. Sluttiden er egentlig ikke så like relevant på Swissman som i Norseman. Og da gidder jeg ikke liksom å risikere livet på den måten av å være et par kilometer raskere i nedoverbakkene. Da tar jeg det bare på følelsen. Nei, det er 100% sånn det skal være. Ja. Det, vi har snakket litt om, men dere her er jo en hovedsakelig for deg, en ekstremt stor opplevelse å skulle være med på. Det er jo, Schweiz er jo hovedsakelig en svær opplevelse å være med på. Det er jo det som er litt hovedgreia her. Det er ikke at du skal komme inn på rekordtid eller gjøre noe ennå. Sånn, du skal ikke ha den tidenes største prestasjon, liksom. Men du skal ha en fin opplevelse, du skal oppleve masse kult. Og så skal vi ha en fin tur sammen, jeg og du og samboeren din. Det er det som er planen. Så hadde du svømmeøkta i går, ja. Det var på Økernbad. Svømmingen føles vel like bra som den jeg alltid har gjort, regnet med. I går fløyte veldig, veldig bra, faktisk. Det gjorde det. Det var en bra økt. Herlig. Og i dag skal du på en rolig tur. Tar du å flytte den økta ut, eller? Mest sannsynligvis ikke. Det er litt småregn og fortsatt ganske kaldt her. Så det er mulig at den også blir inne. Men det er bare å sette på litt serier også. Går det sikkert greit. Jeg ser på, jeg kan anbefale en serie som heter Mr. Inbetween. Den ser jeg på nå mens jeg sykler. Det er en australsk serie om en litt sånn kriminell, han er sånn hva heter man? Han har kriminalitet som yrke, rett og slett. Så det er en ganske fin serie hvor episodene er ganske lette og på en måte, de er ikke superavanserte, så du kan sitte på sykkelrulla og fokusere på sykling mens det går litt i bakgrunnen. Ja, så bra. Nei, gå over til min uke da. Det har jo vært litt forskjellig. Det er kanskje noen som allerede hørte det, men det er litt små hosting og sånn for min del. Siste uka mi har vært veldig preget av tørre hoste, egentlig. Jeg har vært litt så småpjuskelig, sånn som man blir litt tett i nasen og sånn. Men så forrige uke, for egentlig akkurat i uke siden, så begynte det å bli litt sånn, ok, nå kjenner jeg dere her på nippet til å bli en forkjølelse, da. Men det har aldri blitt en ting, så, det har ikke vært så ille at jeg kunne kalt det for sykdom heller. Men det er en sånn irritasjon, da. Så tørrhoste har jo vært, sinnssykt irriterende. Det har preget uka mi veldig. Men uansett, sånn, avhengig av det, så har jeg jo fått trent. Men jeg har flyttet mye på treningsøktene mine, da, for å i hvert fall forsøke å være i så god tilstand som mulig til de mest krevende øktene. Så vi kan jo ta tida tilbake til fredag 19. april, som er forrige økt. Da var jeg i Oslo faktisk, kjørte en lang tur rundt Holmenkollen og Sognsvann, og kom ned til Ullevålseter, det nesten heter. Ja, Ullevålseter og rundt der. Så jeg fikk en veldig fin tur, men jeg merket det er jo mer snø i høyden i Oslo, ikke det her i Trondheim.
Det var jeg hadde jo tatt og plottet meg ut en rute på Strava på kartet der. Og så endte jeg opp med å løpe i skisporet mesteparten av tiden faktisk. Så ble jeg litt overrasket sånn sett. Ja, det er ikke helt vår her ennå, det er det jeg sier. Ja, jeg hadde jo med meg veldig lette treningsklær da, for jeg ble jo veldig sånn Oslo i april, det begynner jo å bli. Men det jammen meg, det er faktisk litt bedre her i Trondheim fortsatt. Ja. Så jeg håper det snur da, til jeg kommer ned, at det faktisk blir 19 grader, og vi får en bra opplevelse på Holmenkollstafetten. Det håper jeg også. Mm. Hadde du enda en punktering forresten? Ja, det var på den økta, torsdagsøkta, det er faktisk etter vi spilte inn podcast i forrige uke. Da hadde jeg en ny punktering, faktisk. Endte opp med, kom jeg en halvtime på veien, så kjente egentlig hele turen at hjulet var litt rart da. Litt sånn du sa at det virket som et ovalt hjul. Det er liksom, ja. Så jeg skjønte, ok, dem på verkstedet kanskje har vært litt rask i svingene for å få fikse. For at det tok, når jeg var innom med det første gangen, så tok det typ, det tok ikke en time engang, så var alt greit da. De hadde fylt på, de gjorde en tubeless og samtidig da. Og jeg liksom gjort alt jeg skulle gjøre i forhold til protokollet etter man har fylt inn med skummet da. Så det var litt sånn, litt irriterende skjente da. Men vi dro rett tilbake, fikk det fiksa, og så rett ut på veien igjen og få fullført jukta da. Men det er jo litt sånn, vi snakket jo om det, at man må planlegge nesten for 3 timer hvis man skal ut på en 2-timers tur liksom. Ja. Så det ble litt sånn, en liten hull i regningen der da, sånn sett. Men nå begynner vi å bli terpet for det da, og har egentlig alt jeg trenger for å få fiksa det selv fortløpende når jeg skal ut på veien. Så jeg tar liksom alle forhåndsreglene nå. Men det er jo noen ganger når man er ute på sykkel at man bare tenker, ok, det har sikkert ikke så uflaks i dag, men så får man litt uflaks. Det er hver gang jeg har gjort et triathlon sånn, i konkurranse, så er jeg så glad når jeg kommer av meg sykkelen, bare på grunn av at det er noe teknisk som ikke har skjedd da. Og du har jo sett også folk langs veien på triathlon som har fått en punktering eller et eller annet da, som skjer selvfølgelig den ene dagen hvor det ikke må skje. En skjederyker eller et eller annet da. Ja, det er sånn, det er akkurat sånn som du sier. Min største frykt nå i triathlon, det er faktisk syklinga. Nettopp på grunn av det her. At det er, jeg kjenner at det må være sånn nedtur og ting skjer i løpet med sykkelen. At det er det som koster deg en veldig god opplevelse da. Så nei, nå bare ta alle forhåndsreglene når man er ute og trener. Så bare, hvis det skjer noe, så må man bare få kolde på det selv. Og da har man jo forberedt også, så plutselig skal det skje i løpet da. Ja, du må liksom vite hva man trenger av utstyr, og vite hvordan man fikser det veldig kjapt. Så det er viktig å ha den opplevelsen også. Og det er derfor man liksom, det er fint å ha de opplevelsene i treningen da. Ja, det er det. Det blir jo trening. Uansett, du må jo bare vri og vinne til det til et treningsmoment da, uansett. Og så er det jo ofte, man kan ikke kontrollere hvis det skjer noe. Med minne man jo veldig, veldig dum og tar en risiko med en eller annen ting man gjør i løpsettingen, altså, kanskje man sin egen feil, men ja, totalt sett så er det veldig uflaks det handler om da. Ja. Og så helga, lørdag, så vi hadde jo et treningsevent i helga, vi var på Holmenkollen og koset oss med massevis av trening, mange deltakere og full action og fint vær, ikke minst. Men det ble rolig. Det ble hviledag for meg på lørdagen, og da hadde jeg 3 løpetimer. Så jeg fikk faktisk inn på de 3 løpetimene, så fikk jeg fortsatt inn, ja, jeg kjører 15 kilometer, det slutter da totalt i løpet av dagen. Så det ble jo litt action uansett. Samtidig på søndagen så hadde jeg en morgensøkt der som vi startet å jogge da, 4 kilometer rolig i gruppe da, for å kickstarte dagen. Deretter kom jeg bare rett hjem fra flyet, så rett på sykkel for å få gjort ferdig sykkeløkta. Og det var sånn, rett hjem fra flyplassen, og så først jeg bare kastet frem av koffert og sånn, og ta på meg sykkeldrakt og rett på syklinga. Og det føltes veldig bra. Å ha litt, jeg snakket om det forrige uke, å jobbe med det å ha vondt i vilja, og heller tenke at, jeg tenkte jo at jeg kan jo ta og flytte inn sykkeløkta, og det går jo sikkert greit hvis jeg ikke tar det inn sykkeløkta, jeg er jo litt sliten nå. Jeg hadde sovet dårlig på netteren i
i Oslo. Det var helt elendig til søvn da. Så det har vært noen unnskyldninger der som jeg kunne ha bygd meg opp, men som jeg ikke har latt vært da. Starten av uka her var jo egentlig preget igjen av hoste. Tørrhoste som var preget nattesøvnet meg veldig mye da. Så eneste jeg har gjort egentlig mandag og tirsdag, da hadde en søvnøkt på de dagene der. Liksom bygde opp litt rolig og forsiktig bare for å la kroppen forhåpentligvis bli frisk da til i dag. Men den nattesøvnen jeg hadde i natt var kanskje en av tidenes dårligste søvn. Jeg kan ikke huske på sist gang jeg sov så dårlig. Jeg la jo meg sånn 10-11 tida, så fikk jeg ikke sovne for 4 da. Så jeg holdt på å hoste. Ja, nei, jeg synes synd på dem som liksom veldig ofte har problemer med søvnene da. Når jeg vet selv hva det preger meg, i hvert fall når det natt da, så jeg veldig privilegiert sånn sett at jeg ikke sliter så mye med søvn, men de siste uka har vært veldig, det har vært dårlig, altså, helt sånn. Men jeg kjenner jo at det, hvor mye det preger treningsøktene mine også, da. For den treningsøkta jeg hadde i går, da hadde jeg en 5000 meter på svømming, som var veldig bra, og så hadde jeg løpeøkt, hvor pulsen min var bare, ja, den var veldig høy, da. Det er lenge siden jeg har hatt så høy puls på intervalldrag, og ser jo det fra økta min i går, så hadde jeg 178 beats per minute da, i løpet av ett minutt, og det er ganske høyt egentlig for å være min del. Makspulsen min er 192 eller 95, så da blir det sånn, da ligger jeg nesten opp mot maksen da, uten at jeg føler at jeg egentlig går mot maks på tempoet. Så det kjenner jo at kroppen henger og halter litt etter, og det, ja, det blir spennende å se i dag hvordan kroppen responderer til trening da, men jeg skal prøve meg og kjenne litt på det. Så får vi se hvordan det går. Det er interessant da, å se hvor mye sykdom påvirker kroppene, bare ved å se, som du sier, på pulsen. Ja, for jeg gjorde den samme økta her for en uke siden. Standardøkta, typ at vi gjør mye av det lignende. Og det som var da, det var at pulsen min jobbet nede i 158 beats per minute, men på tempo som var faktisk... jeg har tempo faktisk 10 sekunder høyere og per drag da, så jeg var på 3.20 fart da. Men den går jeg ved på sånn 3.30 fart. Og sånn er det 20 slag i minuttet i forskjell på de øktene der. Men jeg løper roligere på de intervallene jeg gjorde i går også. Så det viser jo at kroppen, det er et eller annet her da, som jeg må bare prøve å få kontroll på. Og det hjelper jo ikke at man både preger i hals og samtidig søvnene er preget da. Så nei, det får bare øynene mer og mer opp da, for hvor viktig hvile og hvor viktig restitusjon er. Så får jeg se da, for jeg har igjen nå, som jeg skal få gjort i dag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, så har jeg igjen opprinnelig 18 treningstimer, så jeg skal få skvise inn. Så får vi se hvor bra kroppen responderer til det. Det kan jeg må være litt fornuftig og si, ok, vi dropper den ene økta der, og ja, vi får se. Det blir artig. Jeg tror neste ukes rapport blir sinnssykt spennende, i hvert fall sånn sett. Kanskje du får en rød økt du også? Ja, jeg har tatt en rød økt nå ever, egentlig. Så det, vi får se. Nei, jeg er litt spent på det, men det er helse først, uten tvil. Ja. Men det, ja. Det er viktig å tenke på. Ja, det er det. Så det er jo en liten oppfordring til alle da, å ikke være like dum som meg da, og skal prøve å samle opp alt sammen på slutten av uka. Jeg skal jo gi det et forsøk da, og se hvordan jeg responderer til det. For jeg tenker jo hver dag nå at jeg føler meg litt bedre, og så kommer jo kveldene, og da er jo liksom hosta som verst da. Kommer du føler nesten at det er sånn kikhoste da. Så, ja nei, kudos til alle som håndterer sykdom og dårlig søvn på daglig basis. Det er jo der temaet som kommer inn at en treningsøkt da kan ofte være mer skadelig enn nytte, for eksempel. Og det har vi snakket om før også i andre ukes rapporter, hvor kroppen bare er ikke i stand til å takle den belastningen som treningsøkten kommer til å gi deg, i tillegg til å håndtere sykdommen. Og da bare forlenger du den sykdommen over flere dager. Jeg var veldig optimistisk med den intervalløkta i går, og jeg sa jo til meg selv at jeg skal holde et lavt tempo og ha kontroll da, men
er så dumt, vet du. Man faller fort for fristelsen at man skal teste litt på, pushe litt på. Ja, nei, det, man må lære litt. Til og med jeg da, som er egentlig, jeg vil si at jeg har litt erfaring på meg, at jeg burde klare å kontrollere litt mer, men til og med meg må ta meg selv i tøylene der og roe meg selv ned da. Og jeg sitter jo her nå i det jeg snakker med deg nå, at vi prater om det, og ser at den langhelgen min foran meg nå, den er jo ganske drøy egentlig, i forhold til at jeg ikke er helt 100% i hvert fall. Ja. Ja. Nei, du får ta det litt sånn på følelsen og se. Altså... Ja, jeg kjenner så å gjøre det. Jeg må tilpasse litt. Men en veldig god nyhet da, det er at jeg har levert bachelorgraden min. Den er ferdig. Så det er et enormt stressmoment ut av verden der, så jeg tror på at når den, nå er den helt bort fra verden, så tror jeg bare det i seg selv da, kjennes å lette litt på trykket da, egentlig, sånn generelt sett. Ja. Så da handler det om å, for min del, å ikke være sånn at jeg bruker den tiden jeg har brukt på bacheloren til andre ting som gir enda mer stress, men heller fordele dem litt utover på ting som gir meg hvile, gir meg stresse litt ned og roe litt ned da, rett og slett. Mm. Så får vi ta det litt derifra. Gå tilbake til den kjedelige hverdagen som vi har promotert tidligere. Det er bare å gjøre mindre ting, men gjøre de tingene veldig, veldig bra. Ja, det så jeg for 100%. Jeg kjenner at det er motiverende at vi neste helg skal møtes og gjøre mye gøyere ting sammen, og holde med Holmenkollen-stafetten og så videre og så videre. Men samtidig så kjenner man, det blir jo 1. mai til 5. mai, hvor... Det kjennes å være veldig tett bakket program. Det kjennes å være foredrag 2. mai. Det kjennes å være podcast. Det kjennes å være stafetten. Det kjennes å være middag med Salaris. Det kjennes å være litt da. Så, nei, jeg håper jeg føler å være i toppform til det og toppslag til det. Og være litt fornuftig utover de neste par dagene nå da. Ja. Ukas treningsøkt. Da vil jeg heller utfordre på den økta jeg gjorde i går. For det er egentlig en veldig fin økt å kjøre på bane. Nå sånn det begynner å bli banesesong. Man kan komme seg enda mer ut. Man kan... kanskje få smakebit på litt tørr og grusfri asfalt da. Så det vil at folk gjør da, det er å ta 10 minutter oppvarming i zone 1. Deretter tar man og gjør litt sving på bena. Og så skal man kjøre 7 ganger 1000 meter, hvor man øker tempoet med 2 sekunder for hvert 1000 meter drag. Så la oss si da, så du starter første 1000 meteren på 5 minutter per kilometer. Så øker du til 4.58, 4.56, 4.54, og så videre, og så videre. Så du ender opp med ja, cirka å være på 4.48, da, hvis du er på 5 tempo. Så det er et sånn utgangspunkt å ta økta der. 7 ganger 1000 kilometer, en lang og god oppvarming, og så en nedtrapping som ja, gjerne er på 5-10 minutter. Ja, enkel og god økt å huske på. Og så... Flesteparten av, i hvert fall de som lytter til podcasten her, har jo kanskje treningsklokke som registrerer kilometer. Også. Ja, enkelt og greit. Og så samtidig så 1000 meter drag for veldig mange som, jeg vet veldig mange lytter til podcasten her som har hatt veldig mye glede av den 10 kilometer planen vi delte for et par uker siden. Så det å forlenge den og bygge videre på den, og begynne å introdusere de 1000 meter dragene, der man kan kanskje starte med 7 da, så bygge opp til 8, til 9 og så 10 da. Så du får kjent litt på hvordan kroppen din håndterer å ha høyt tempo i 10 kilometer mens du deler oppe da. Det er det som hovedtanken her. Så det er en økt man kan både begynne på 7 ganger 1000, man kan begynne på 5 ganger 1000, ta litt ut fra nivået sitt, og så kan man bygge det opp da til, jeg trengte å bygge opp til et halvmaraton, for det er litt meget med 21 drag, men i hvert fall opp til en 10 kilometer da. Det var ukens rapport. Litt av hvert. Det er jo veldig mye å gå igjennom, i hvert fall uka her, synes jeg. Så supert det. Det pleier alltid å være nok å snakke om. Så. Jeg husker vi sa i starten at det kom til å være 10-15 minutter, men her er vi, 40 minutter senere. Ja. Ja, men da, takk for praten, Thomas. Så håper jeg du får en fin dag videre. Og så håper alle lytterne våre så får en fin dag videre. Jo, legge med det. Og så håper jeg man kommer seg ut i helgen hvis været tillater det. Og hvis man er ute og sykler eller hva det er, eller løper, så ja, håper at man koser seg. God økt, og så hold dere trygg da, ikke minst fornuftig. Fornuftighet trumfer dumhet alltid. Ja. Ja. Takk for nå, og ha det bra. Ha det bra.